Hallo alle sammen, velkommen til en ny videovlogg på min kanal. Jeg har begynt å, begynne å laste opp litt til, til bestemte dager, er det kanskje det heter? Jeg er litt usikker. Uansett, dere har funnet ut at mandag, tirsdag, onsdag, så kommer det videoer. Og så er det fredag, lørdag og søndag, ikke sant? Men jeg mangler jo torsdag. Litt usikker hva jeg skal legge ut på torsdag. Jeg har sikkert funnet ut det til denne videoen her ute, men gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet hva du skulle ønske å sette på torsdag. Fordi jeg skal begynne med en ny serie nå snart, men det er ikke helt enda. Så før den nye serien kommer, da må jeg finne på noe. Nå vet ikke jeg hvor min kjæreste ble av det. Vi finner jo. Så planen i dag blir å egentlig ta og redigere litt, filme litt serier, fordi jeg skal nemlig ta og masseprodusere litt, så da skal vi ut og, eller ikke ut da, men inn og lage serier. Så planen i dag er å masseprodusere masse videoer, så jeg skal recorde masse serier i kanalen, så det blir gøy, ja. Så planen i dag blir å egentlig ta og masse produsere litt serier. Fordi jeg har begynt å laste opp serier til bestemte dager. Så kan jeg sikkert legge merke mandag, tirsdag, onsdag er jeg allerede dekket. Men så har jeg fredag, lørdag og søndag. Så nesten hele uken er jo, skal jeg si, dekket med serier. Alt fra Pokémon til Clash Royale til vlogger. Så det her blir gøy. Så nå er det egentlig bare at jeg skal ta og være flink til å masseprodusere, slik at jeg alltid ligger en uke i forveien. Og vinteren er på vei, og det blir kaldt, så jeg må begynne å kjøpe meg litt varme ting. Fordi å være ute og filme, det er kaldt. Nå har vi gått også en liten tur med min hund Soya. Men det er kjæresten går tur, de går foran. Så de er jo ikke så veldig happy, eller hun er jo ikke så veldig happy for å være med i bildet. Men sånn er det. Så blir jeg hjem. Så blir jeg egentlig bare slappe av litt, og så blir det å filme. Ja, da har jeg kommet inn etter en liten tur ut og i butikken og litt sånne ting. Nå skal jeg ta og redigere litt og filme litt. Det blir egentlig ved å filme først, fordi jeg har laget noe på kalenderen min. Det ser slik ut. Her har man, skal vi se om dere ser her da. Jeg er litt usikker om dere ser da. Jeg må også fokusere litt her. Her ser dere for eksempel hvordan planene er da. Fra mandag til søndag, bortsett fra at her da. Så mangler jeg litt da, men slik ser jeg i hvert fall ut hittil, for dere som lurer på hva som kommer til kanalen. Og så skal vi se om jeg rekker kanskje å streame senere i dag, jeg er litt usikker, men jeg håper på det. Så dere får se, dere kan få se litt sånn timelapse på når jeg redigerer og tar opp. Det er egentlig det denne episoden her av vloggen kommer til å handle om da. Da har jeg filmet 5K spesialvideo. Det tok lang tid, jeg filmet sikkert 35 minutter. Dette her skal klippes nå sinnssykt ned, fordi 35 minutter lang video er alt for langt for min del, men jeg tenker slik at jeg klipper ned til kanskje 15 minutter. Vi får se. Dere får se hvordan jeg ser hittil. Slik ser det ut hittil. Jeg har jo filmet sånne serier her. Kjørte egentlig OBS Broadcaster for å egentlig filme webkamera der, og så har vi timelapse da. Det er ganske lang. Da er det redigert, og nå er det tid til å lage mat, så kjæresten har begynt å sette i gang å koke vann til ris, og her skal vi se. Det er et eller annet med svin, jeg er litt usikker da. Og så her min søte Soya her. Hei Soya! Å, så søt du er. Ja, men da har jo maten begynt å se litt ferdig ut.
Da var matten ferdig. Det blir godt. Jeg er kjempesulten. Skikkelig sulten. Så jeg tenkte å avslutte episoden for i dag, jeg da. Da tenkte jeg å avslutte episoden som jeg sa. Jeg håper dere likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tomopsepressi. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis jeg vil lure på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.